Amelia jacket fra Weather Report. Nydelig regnjakke, kjempefine farger og perfekt passform. Her er det også plass til pupper og ikke minst mine hofter. Det betyr at den er laget til oss som har en sånn fin perrefasong. Jakken har vanntette glidelås. Det betyr at det er en skikkelig regnjakke det her. Så har den en avtagbar hette med stramming eller regulering både foran her og på selve hetta. Og så har den regulering på armene. Kjempefin borrelås som du kan justere selv. Jakken har regulering over hoften. Jeg trenger ikke så mye stramming her akkurat, men det er god plass til hoften min inni. Og så er det geniale, vet du, det er at det er litt for lenge av rygg. En liten bue bak her. I tillegg til jakken da, vet du, så har vi da en regnbukse som heter Camellia Pant. Nydelig. Stretch den også. Tåler masse vann. Lommer. Som du kan stikke hendene langt nedi. Kjempegod. Den er høy i livet. Med regulering og strikk. Camellia Jacket får du denne nydelige plommefargen. Og så får du den i en olivengrønn farge. Matchen det med sammen med svart. Camellia Jacket og Camellia Pant får du kjøpt hos sportyplus.no.